laget der. Han har prøvd seg i feltet, fått skudd. Den får vi vel se i Kommandal fremover. Det Mikkelsen som driver godt fram. Ja, veldig bra spilt. Næss! Skåring! Han har gjort Adioff. Og han lagt inn til, er det Næss igjen som skal ta den? Oi, en klarering som går like. Den klareringen kunne like godt gått i mål. Krone for Jakob Rasmussen. Heading! Og god redning der. Og en bra sjanse. Det var en god mulighet. Det var en god mulighet. Får litt plass til å slå innlegg nå, Arendal. Skogmo. En solid sjanse. Jofoss svingte den inn. Oi, oi, oi. En solid. Sin første kamp. Skal vi bare se her på Næss overlegg til. Oi, oi, oi. Der kom en grei kontering. Næss driver frem. Skal han sette nummer to? Kommer skrått på. Og han setter den i mål. Næss setter den. Flasher går ut. Får ikke helt kontroll. Og der må det reddes på. Ja, skal vel litt til. Er det Hallgunn Sett som prøver? Nummer seks. Toppskåren. Som er toppskåren. Næss. Ja, ja. Titt og vådeskudd i annen omgang. Og kontroll med mister. Mister der. Ja, svagt forsvarsspill. Nytt skudd. Og en solid redning. Den må vi spille med kontrollert nå. Nå er det godt gjort. Godt gjort. Blir holdt. Spiller inn. Og der er det jo regelrett en bom av Dioff. Markert seg bra der. Kommer i skuddlege. Prøver å plassere. Det var litt til side for mål. Mikkelsen skal fyre. Han dribler seg halvveis fri. Det er heller der. Det er Dioff. Å, den sniker seg!